Vi har bestemt oss for å ta en liten intern turnering innenfor. Vi skal løpe hinderløype. Også vi skal løpe oppsettet, det holder ikke en gensk i hånda, så det får dere se på senere, men ja, vi skal da løpe mot hverandre, 2-2 i hinderløype, og vinneren den får heder og ære. Så da satser vi på at det går bra, så ja, lykke til alle sammen. Kom igjen, gutta! Ja, Gøte, da er du i finalen. Ja. Hva er taktikken din nå? Kjøre på. Måke hele løypa bort. Ja, du hadde flaks sist kamp. Ja. Har du noen kommentarer av meg? Ja, motstanderen min var dårlig, rett og slett. Jeg tok det rolig i bilen som skulle ta på slutten. Jeg tenkte ikke ta i på slutten engang, for han bare falt. Så. Vinner du i finalen da? Han er 1,50 og spretten. Så han kan jo bare... Han tenker på å vise seg ned på de første tunnelene. Så han har jo fordel der. Men i den bakken så kan han jo slite litt også. Den er så lav, men oi. Men han kan jo også ha splitter opp, jeg vet ikke. Men jeg tar den. Ja, lykke til! Ja, takk. Ja, da er vi med han som har vunnet alle disse kampene og er i the grand final uten tap. Ja. Og hvordan er følelsen før finalen? Nei, jeg er rimelig sikker på å vinne. Jeg er ikke noen stor utfordring i Gaute, vet du. Det skal gå rimelig greit. Hva har vært din hardeste motstander så langt? Det var vel hardeste motstanderen. Jeg tror det var... Nei, altså... Jeg må si Nilsen der, altså. Han var nærmest når det kom til veggen, men... han måtte tyde til holdninga nå. Det er ingen som er i nærheten når det kommer til veggen. Hva er favoritthindret ditt i hinderløypa? Favoritthindret mitt er etter de der du må løpe ned, så er det der hoppe over veggen, for det er alle ramler, men jeg bare hopper rett over, for jeg har så god spenst. Så det er...
Det er styrken min. Gaute snakket noe om at høyden din er et problem i veggen. Hva har du å si til det? Jeg har ikke så mye å si til det egentlig. Jeg fyker opp uansett. Jeg vet jeg kommer til å vinne. Jeg er bare så god, så det er ikke noe problem. Ingenting er problem. Lykke til! Tusen takk! Jeg tar av meg hatten for siste runden. Du vinner jo. Nå skal det knuses! Jeg tar en gulla med den yoghurten. Han holdt meg igjen. Det er bra! Jeg har lov til å vinne. Kommentar? Nei, det er som forventet. Den klare favoritten vant, for å si det på den måten. Vi snakkes.